this crazy stuff now with free skiing being featured in the Olympics, slopestyle and half pipe, and that side of things is amazing, and I love being a part of competitions. But to me, the true beauty of free skiing is in the film aspect, where you really get to see the creativity and how amazing of a sport it is. People to ski this area. Yeah. It's gonna be cool. Jeg føler meg veldig privilegert for å reise så mye. Det å stadig være på leit etter flotte linjer det som gjør det spennende å holde på. Jeg tror vi lever i prime time for skisporten nå. De siste 10 årene har det eksplodert både på utstyrsfronten og på bruksmønstre på skien. So deep! Viser du hvordan det gjøres, eller? Gjerne, da. Det er grei skuring, da. Bare rett ned, da. Det spes inn, da. Vi skal prøve. Det er unødvendig. Det er helt bra her. Jævlig bra.